Hei, alle sammen. Jeg er norsklærer Karin. Denne julekalenderen har plutselig blitt litt annerledes enn det jeg hadde håpet. Jeg hadde planlagt mange videoer for dere og mer julefokuserte ting. Mye litt mer kvalitet. Men nå har det vært så mye sykdom i denne familien i desember at det har måttet bli litt mye fort. Litt fort og litt vlogg, og jeg beklager det. Jeg hadde planlagt veldig godt og filmet 12 videoer før desember begynte, redigert 6 av de. Og likevel så har jeg kommet på etterskudd. Vi har hatt omgangssyke på minstemann. Alle fire har hatt influensa i over en uke. Vi har vært bare de siste 8 dagene har vi vært 3 ganger på legevakta, 2 ganger på sykehus og 1 gang til øyelege. Og nå er mannen sykemeldt en uke fordi han fikk en finger i øyet. Så ja, jeg er litt sliten. Og det har bare vært sykdom i desember. Vi har prøvd å få litt julefølelse med pinnekjøtt og julekos som vi hadde nå i helga. Men det varer ikke så lenge nå, når mandagen starter med bare lege og sykdom og ja. Men det jeg vil bare lage en video til dere, og jeg håper at denne videoen kommer med tekst. Jeg skal prøve så godt jeg kan å få tid til det. Og så håper jeg snart at vi kommer beina igjen. Men én juleting vil jeg vise dere. Fordi det er en av favorittkakene mine i jula. Jeg kjøpte disse på Meny. Jeg har ikke laget de. Kokosmakroner! Eller kokostopper, eller det er litt forskjellige navn på de. Det var den juletingen jeg ville vise dere i dag. Og så kommer jeg tilbake med bedre innhold så fort vi er friske alle sammen. Ha det bra og god jul.